toi? Chris? Victor? Hvor dere? Han litt etter. Og ser veldig dum ut når han går alene. Gob? Gob? Hva spiller du? Hva? Vi ser at du spiller! Du som spiller så mye! Har ikke du lyst til å leve litt som i et spill? Ingen hel dag? Resten av dagen? Se her! Jeg ser jo hva det er! Med power of teknologi, GoPro og gaffateip. Så kommer du til å se deg selv, akkurat som du ser deg selv i spillet. Du skal leve som at du er i et spill en hel dag. Yeah! Å, fy faen, jeg kommer til å bli så sykt sånn motion sick. Ja? Ja? Hvordan føles det? Åh, fy faen, jeg er redd med at jeg kommer til å bli kvalm, altså, men skal vi teste? Lys. Ansikt. Ah! Jeg tror det var ikke hardt. Åh, det her blir åh, det er rart! Se på denne blekken! Du ser ut som en idiot! Bare ikke gå ned trappa. Jeg må jo gå ned trappa! Ja, så klart skal du ned trappa! For du beveger hodet, men da skjer det ingenting. Nei, det er det som er så jævlig rart, men jeg har lyst til å gjøre sånn her. Og så ser jeg bare siden av hodet mitt. Så jeg må liksom vri meg sånn. Ja, du må vri hele kroppen. Jeg tror faktisk jeg har lyst til å støtte det, for det er faktisk litt tungt for hodet, sånn er så langt. Altså, det er så vidt det passer rundt hodet hans, for det er så stort. Hallo! Hallo! Ja, skal du ned trappa nå? Jeg skal ned trappa, ja. Da kan du se stær. Jeg må lede meg ned, og gjøre sånn. Ja, kjøper. Ja. Åh, det her var skummelt, ass! Chris! Des! High five! Nei! Det der var deg! Det der var deg! Jeg sto helt stille! Ja, så er det der nå, da. Ikke riktig klar, jeg er klar. Sorry! Det var seriøst ikke! Jeg svarer ikke, det var seriøst ikke billig, mange! Herregud, det var jævlig gøy! Au! Kom, jeg skal spenke deg. Hvor kommer rammen deres? Au! Det var ikke rumpa i hvert fall. Jeg må på do og tisse. Må du det nå? Jeg må det nå, ja. Jeg sa det. Er det ikke noe holdig her? Nei. Åh! Faen, det er jævlig slutt, ass. Jeg vet det er ikke noe her. Jeg skal ikke gi noe. Ah! Dere må si bra! Ja, men... Vi tror jo at du ser litt. Ja, men jeg ser jo ikke nedover. Faen, det er også trangt, jeg gleder. Ja, altså, det er så mørkt, ass. Det blir dårlig. Det er skikkelig upikselig. Jeg ser ingenting. Hvordan skal jeg sitte på do når jeg har den ringen her på? Veldig godt spørsmål. En legitim spørsmål. Jeg gjør sånn, jeg tar dem buksa, og så gjør jeg sånn. Ja. Ja. Og så vikter jeg pissen her. Ok, kos deg, ja. Jeg vil ikke si at det er en god start. Høres ut som en runke i stedet for å tisse. At han skal begynne med primærbehovene sine fra første stund. Ja. Han har gått i den her i 5 minutter engang. Penisen fungerer som en slange, bare slenger den over. Jeg hører at den treffer vannet i hvert fall. Det lover jo godt. Ja. Jeg hører lyd, og det er bra. Det betyr at jeg treffer. Å, fy faen, det her. Det gikk mye bedre enn jeg trodde. Altså, jeg bare satt på kne, så slenger jeg pikken over. Satt på kne, og så slår du pikken over. Ja! Nå har jeg mye, altså det her er mye diggere, fordi... Nå føler jeg meg mye mer fri, for det var så trangt der inne. Mm. Og det her er jo faktisk ikke... Det her er ikke så verst, men jeg tror jeg kan bli kvalm. Føler du det som en spillkarakter nå?
Egentlig litt, da. Så jeg får deg liksom... så Ui og Hødd oppe på toppen her, sånn liv oppe i det ene hjørnet, og så kart ned i det andre hjørnet. Våpen i det ene hjørnet. Men, nei, det her var faktisk ikke så verst, ass. Hva faller en egger på skjermen? Hæ? Ja, den kommer en sånn her. Det er bare, den fryser. Sa du at du legget? Jeg legget, ja. Det er bare veldig gøy at du legget. Gutta? Chris? Victor? Hvor er dere? Ja, men det legger! Han henger litt etter. Det ser veldig dum ut når han går alene. Hva legger det, eller hva skjer? Ja, han roper etter oss at det legger. Jeg er så syk på grafikk, så jeg tror han må skru ned grafikken litt. Ja, jeg tror kanskje det. Hvis du setter ned grafikken litt, så legger det kanskje litt mindre. Ta på performance mode! Hva har du gjort nå, GTA? Da er jo politikk om! Tre stjerner. Du var jo så snill og kjøpt sushi til meg til lunsj i går. Ja! Så jeg tenkte at jeg skulle kjøpe sushi til deg i dag. Yeah! Er det sær? Men du må spise det med pinne. Ja, du må jo spise med pinne. Det er sånn man spiser. Hei, Victor! Victor har gått. Så, altså, du har imponert det nå. Jo, altså, jeg vil si at her ute, liksom, altså, det som er med kontoret vårt, er at det er så jækla trangt, og det er... bro! Husk at du skal tråkke nå. Det gikk bra! Men det legger ikke noe, eller? Nei, her er det fint. Det var akkurat under broa der. Jeg vet ikke hva som gjorde det. Ja, men altså, det er ikke leggen som gjør at du blir kvalm, da. Nei, jeg er ikke kvalm. Men du sa du ble kvalm i sted? Jo, det var sikkert leggen da, som gjorde det. Ja, det er som Timon og Pumba. Det er sånn, han bare sånn, ja, kanskje det er leggen som gjør det, da. Så nei, det er ikke det, Nei, det er ikke det. Det er nok leggen. Jeg kommer til å skade meg en gang, ass. Er det her? Ja da. Faen, da! Faen, det er tett! Det er tett, da. Nice! Vi må på en måte snart. Jeg ser ikke om jeg treffer. Jo, du treffer deg. Ja. Det er kjempefint. Du klarer det da, Rolf. Så bra. Vi trodde det skulle være litt utfordrende. Dette var det beste i hele dag. Det var spisingen, faktisk. Ja. Åh, jeg er så fint. Hva skjer, Rob? Jeg må hvile meg. Fy faen, nakken og ryggen og alt sånt er så sliten. Og øya. Det var kanskje ikke den mest optimale riggen, men du vet, gaffa funker jo til alt, ja. Vi gjør det. Hva synes du har vært verst? Nei, det er egentlig bare det å ha på seg en riggen. Altså, bare det, den maska her er verst. Det er egentlig det som er verst. Ja. Det er at jeg må gå og holde i den. Altså, det begynner å gjøre ganske vondt rundt hodet mitt. Jeg har vondt i hodet, rett og slett fordi øynene prøver å fokusere på det bildet her hele tiden. Vi trenger å bruke bilen i morgen. Og akkurat nå så er det masse plank og dritt som ligger i bilen, så jeg trenger at du flytter det ut av bilen. Jeg skal gjøre det? Ja. Så det hadde vært veldig fint om du gjorde det, faktisk. Ja. Jeg hater det, altså. Ja. Husk at du er sterkest av oss. Jeg er det. Og jeg har tross alt har strekk i armen. Så. Den strekken her, den... Jeg skal bære alt det. Hvor skal du ha, da?
Nei, du må nesten ta deg inn i stua. Ja, for hvis du tar deg der. Der holdt jeg på å komme snøret, altså. The train, don't stop for anyone. Okay. Du stoppet tydeligvis for noen. Hva faen? Hva er det du skal da? Hvile to sekunder. Hva er det for tomt her av en oppe ryggen? Jeg tror vi begynner å bli sliten. Det må være slitsomt i huet. Jeg skal drive og fokusere på den skjermen som er rett oppe i trynet sitt. Du skal følge den hjem. Greit. Åh, jeg er så sent. Hva? Jeg går faen ikke hjem med den grønne her. Åh, fy faen. Jeg kan ikke sitte igjen da, jeg må gå og stå. Ja, du må stå. Hvordan er det å se så idiotisk ut da? Nei, altså, det er jo ikke noe nytt for meg. Det er mer utfordringer å komme seg steder. Ja. Prøver ikke liksom nokke folk. Ja, det hadde vært litt uheldig. Ja. Ha det bra, Tom. Nå skal vi på spor 11. Jeg vil bare gå opp og sjekke med klokka. Hvor er det du skal gå? Nå er det ikke rett rett. Nei, unnskyld. Jeg som kan si det. Det går om 3 minutter. Du må... Ja, jeg har det, bro. Du er litt nervøs nå når vi er blank. Ja, jeg er det, faktisk. Ja. Altså, en ting er at jeg føler meg som en idiot, men... Ja. Vi må skynde oss litt. Ja, ok. Nå skal vi ha dem som kommer springende forbi. Nå har vi det så travel at alle springer opp. Jeg vet det, jeg går jo. Du må bli med hjelpegjengen. Ikke slå noen som går inn der. Den skal du på. Bare følg dem. Ja, hva tok jeg på meg? Ingen. Var det en bue? Nei da, det går bra. Vi rakk det. Vi rakk det. Nice! Da var vi frem. Ja, da er vi fremme. Vi skal der, da. Men Rob, nå synes jeg du har et ganske sånn høy tempo, da. Begynner å bli vant med tredje person, eller? Det er litt rart med det, men ja. Ja. Jeg begynner faktisk å bli vant til det. Altså, jeg merker at det... Jeg tror... Altså, du vet liksom, når du ikke er vant til det, så gjør det litt vondt sånn i starten. Ja. Men selv om jeg hadde hatt her en uke, så hadde jeg vært pro. Rob, nå gleder jeg meg til middag. Fy faen, ja, men vet du, den gåturen. Kan du bare gi meg litt kreds for den? Ja, du var ganske rask, og det virket som du hadde full kontroll på gåturen. Det som er dine masker her, er at jeg får jo ikke sånne løk... Ja, du får ikke tårer øya når du ikke får løk. Nå skjer det, Victor. Pappa er sulten. Nei, det er ikke tid for det. Pappa. Dette var jæklig vanskelig. Jeg synes det er vanskelig til vanlig å lage mat, liksom. Kanskje pass da. Stikk oppi. Wow. Det der har kostet meg så jævlig mye, ass. Kanskje du taper litt mer, siden jeg har jobbet smart nå? Ta på deg. Nei, jeg vil ikke tape meg til meg selv. Jeg er... Ja, det var det. Bon appetit, da! Bon appetit!
When the moon hits your eyes like a great piece of pie, that's amore. That's amore. Okay, Rob. Takk for maten. Det var digg. Ja, det synes det faktisk ble ganske bra altså, til å være lagd i det greiene her. Men jeg dødssliten. Jeg har sovnet flere ganger, sånn som når vi har hvilt og sånn, så jeg bare kortsluttet liksom, for jeg så sliten i øya. Så jeg har egentlig lyst til å bare gå og legge meg. Men det skjønner jeg godt. Det har vært en lang dag. Ja, jeg vet ikke. Du kan jo bli med og sove over da, hvis du vil. Victor, så går vi på jobb sammen i morgen. Ja. Victor? Ja. Du skylder meg det. Ja, det er greit. Nå er jeg veldig spent på hvordan du skal legge deg, liksom. Så det blir jo veldig gøy. Ja, altså, jeg må jo sove på siden da, men etter det. Ja. Jeg er vant til det, egentlig. Ja. Å, fy faen. Jeg vet ikke, fuck it, jeg bare legger meg med kværa på. Jeg tar noen bukser, kanskje. Men jeg kommer til å ligge sånn. Faen! Nå skjønner jeg hva jeg mener. Ja, det er meg. Ja, der er han. Ja. Sånn. Nei. Her. Ah. Der. Og så har jeg puter. Åh! Det var så jævlig digg å ligge på en pute, ass. Herregud! Ja. God natt, da. God natt, bro. Hvordan skal du da dreke recording?